Og så kommer han ut med Downs syndrom, og så vet vi ingenting. Det gjør ikke vondt å ha Downs syndrom. Barn med Downs syndrom har noen trekk som er typiske, og de har en forsinket utvikling som i praksis vil være psykisk utviklingshemming, men de plages ikke så mye av det. I praksis så er det mange barn med Downs syndrom som går rundt, det er barn mye lenger enn ellers, og noen er barn hele livet. Jeg fikk vite det i uke 30. Jeg hadde i lang tid hatt vondt under ribbeina, og da sendte hun meg videre til en gynekolog som tok ultralyd, og hun så med en gang at barnet hadde en tarmfeil, og så spurte jeg, ja, kan det være noe mer? Og da sa hun, ja, det kan være noe mer. Og da tenkte jeg med en gang Downs. Alle de tankene du gjør deg før barnet kommer, alt uroen du har i forhold til behov, har jeg kapasitet, har jeg det i meg til å ta meg av dette, kommer jeg til å bli glad i det? All den bekymringen du gjør, all den energien du bruker i forkant, det er nok det verste. Magnus ble født på Haukeland sykehus, en måned for tidlig, tull i hjertet og Downs syndrom. Downs syndrom, det var wow! Det var ikke sånn det skulle bli. Det første håpet jeg fikk, det var det at kanskje det er feil. Kanskje ikke han har det. Vi fikk faktisk en psykolog på klinikken som kom og snakket med oss. Det var veldig bra. Et nytt liv er informasjonsfilmen som handler om de første leveårene til barn med Downs syndrom. Dette skal være en realistisk og lærerik introduksjon til de gleder og utfordringer det vil si å få et barn med Downs. Målet med denne filmen er å samle detaljkunnskap og informasjon på ett sted. Noe som igjen kan bidra til en bedre hverdag for familier som har et barn med Downs, og dermed kanskje medvirke til økt utvikling hos det enkelte barn. Det er veldig lett når, som nybliven forelder, du møter den ene eksperten efter den andre. Da er det lett å tappe troen på seg selv. Som forelder, så sett, som er kontinuiteten i barnets liv, og som vet, kommer å vite det meste om barnet, du er den viktigste personen. Men hvis du ikke har det selv, så ikke kom og fortell meg hvor fint det går. Jeg vil høre det fra de som lever oppi det. Og fra veldig mange av de, så tar jeg til meg at dette går veldig bra. Og det er et fint liv. Og jeg tror kanskje vi får noe som veldig mange andre ikke får.